Ja, og hva gjør vi i Miami? Det er et sted som vi ofte kommer til for å hente litt inspirasjon. Nå er jo USA mitt andre hjem, home away from home. Selv om det var Los Angeles, så har jeg vært veldig mye i Miami i New York. Men Miami er kulturelt sett fargerikt. Det er et sted hvor man henter en helt annen form for kreativitet, som er nødvendig. Den er veldig fargerik. Jeg tror USA generelt er veldig inspirerende for oss, og det er veldig, veldig kreativt. Mens Miami er litt mer avslappet. Så man får alt det kreative her også, den kreative påfyllen som man virkelig trenger i kalde Norge, og snø og regn og vind. Men litt mer avslappet i Miami, det er det. Ja, så er det en åpenhet og en varmhet, jeg tror det har litt med kulturen å gjøre. Den latinamerikanske kulturen som er veldig fargerik av natur. Menneskene er åpne og... For oss, oss nordmenn, så er det kjempeviktig. Og jeg ser ofte at når vi kommer hit, vi er jo rundt høyt og lavt i alle butikker. Klesbutikker, make-up-butikker, drugstores, matbutikker. Drugstores, det er apotek. Kanskje legger det ved. Ja, men ikke sånn norsk apotek. Nei, nei, og nei. Det er så mye mer. Det er mye godt. Ja, så vi kan jo gå på de som har vært her da, kjenner til Walgreens og CVS. Og der kan jeg være en time og kanskje to og gå og titte på alle nye produkter. Og det er det vi gjør. Vi er jo gründere, og vi er alltid på utkikk etter det neste store. Og jeg føler at ja, nesten 100% av alt jeg henter inn av inspirasjon kommer fra USA. Når vi kommer tilbake til Norge nå, så har vi jo, vi er veldig heldige som får lov til å reise, og som har muligheten til å reise. Så all den informasjonen og bare så enormt mye kunnskap vi er her og henter ut, tar vi da tilbake til Norge, til bedriftene våre der, blant annet også salongen, Thomas Studio, og ser litt hvordan man jobber her borte. Det er en veldig annen kultur, både fra kjøperens side og de som leverer varer og tjenester. Så det er veldig interessant å ta det med hjem og vise til de som vi jobber med der. Altså, jeg tok jo med den amerikanske kulturen, hvis du vil, for ja, 12-13 år tilbake, da jeg kom til Norge i 2001 for første gang, og bestemte meg for å være et ja-menneske. Så vi tar med ja-kulturen tilbake. Altså, på Jan Thomas Studio så er vi ja-mennesker. Alt er mulig. I vårt univers så er alt mulig. Ja, det er sånn det er her i USA. Alt er mulig. Alt er tilgjengelig hele tiden, 24 timer i døgnet. Og alt er tilgjengelig, og du får aldri et nei. Og jeg tror ikke det er en negativ ting. Jeg tror det er greit å være åpen og positiv og finne løsninger. Bare si at alt bør være tilgjengelig. Når Kristoffer og jeg snakker om fremtiden, så er det jo klart det at vi har sett for oss en fremtid som er optimal for oss. Og USA vil alltid være en stor del av det. Men det unike, i hvert fall fra mitt ståsted, og jeg hadde aldri trodd at jeg skulle si det, så har Norge blitt vel så viktig for meg. Jeg elsker landet mitt, og jeg elsker å bo der, og jeg elsker hva jeg har klart å få til sammen med Kristoffer. Så ja, vi har det beste av begge verdener. Så en fremtid for oss, kanskje den kalde tiden. Jeg er ikke en veldig, veldig stor fan av vinter og kulde. Så da kanskje man tilbringer den i Miami eller LA. Og så er man resten av året og jobber hardt i Norge, sånn som vi alltid gjør. Og det betyr jo ikke at vi ikke jobber her, for det gjør vi alltid. Vi er alltid på jobb. Ja. Men jeg tror vi vet veldig godt hva vi har i Norge. Og at man også må ha respekt for det man har og har fått til der. At ikke alt bare er bedre i USA. At man alltid vil til USA, for der er det så fint, og der kan man få til så mye mer enn i Norge. Men at man også vet hva man har hjemme i Norge, og har respekt for det og er takknemlig, det er veldig viktig, og det er vi også. Nå var det plutselig noe som kjørte forbi, som gjorde at jeg begynte å tenke på et eller annet, og sånn er det jo. Når jeg er og trener, så får jeg nye frisyrer jeg har lyst til å klippe når jeg kommer hjem, eller jeg ser et stoff, jeg ser disse blomstene, så får jeg en idé. Og det er jo det som er så vakkert, å få lov å reise verden rundt med Kristoffer. Vi jobber sammen, vi bor sammen, vi er gift. Vi skal være sammen til den dagen vi dør, selv om jeg skal leve til jeg er 126. Det er litt lenge, synes jeg. Men så er det så fantastisk, for det er det at man får lov å skape sammen, og det er disse små øyeblikkene vi mennesker må bli flinkere til, og rett og slett sette pris på. For vi er alltid på jakt etter det neste, vi er alltid på jakt, vi synes alltid at hagen til naboen vår er så veldig mye flottere enn vår egen hage. Og så tror jeg at når man har vært her, og så rekker man å komme igjen, så har man nesten allerede glemt alt det fine man gjorde her, når vi var her borte, disse ukene som vi har vært her. Så man bare tar litt vare på det, og husker alt det fine man gjør, og alt det man får muligheten til å gjøre. Men det er klart at Kristoffer og jeg, vi er jo veldig ambisiøse. Og 2013, det er ingen hemmelighet, det er et kjempespennende år. Det kommer
det kommer bok, det är TV, det är turné, det är massa projekter som sker utöver hela våren, sommaren och hösten helt fram mot jul. Så det att få lov att komma här och bara landa lite grann, få ett perspektiv, vad är budskapet, vad är det jag har lust till att uppnå med detta året, så är det jätteviktigt att få lov att komma här och bara sänka skuldrarna lite grann och hämta in kreativiteten, för i vårt fag man vill ju alltid vara bäst, man vill alltid vara på topp, men det kräver enormt. Detta här, ingen har serverat oss någonting på ett sölvfat. Vi jobbar beinhardt 7 dagar i veckan för att försöka hålla kvaliteten vår uppe och inspirationen vår helt på topp.